som passer løypa for deg, tror du? Ja, jeg liker den i hvert fall. Det var litt utfordrende nedoverbakker, og det blir kult. Så får bare prøve å holde meg på beina. Gi på og prøve å holde meg på beina, rett og slett. Hvilken plassering håper du på i dag, da? Jeg håper på seieren, men går for alle medaljeplassene, og så får vi se hva det blir til slutt.